Hallo, dette er Larsen her, og dette er en video for å vise bidraget mitt til Minecraft-konkurransen. Temaet i år var jo vampyrslott og piratskip. Så derfor har jeg laget en spleising av pirater og en vampyrborg i kamp. Her har piratene med seg et flyveskip, blant annet. Og diverse skip nede ved kaia. Mens vampyrslottet har sin egen andel av kanoner. Og de holder da på å utkjempe krigen sin her nede. Det er et tappet forsøk av piratene, men de har tatt seg litt vann over hodet når de prøver å invadere den digre borgen her med bare tre små skip. Du ser jo, de har blyuskutt på fra alle kanter, og en skip den som mistet masta. Det er for vannet gjør det jo. Nei. Men du ser jo på den borgen her, den er jo så fin, vet du. Det er jo verdt en risiko. Skal vi prøve å få tak i det? Masse skatter er det her sikkert også. Jeg startet egentlig bare med at jeg bygde det skipet her, og tenkte jeg skulle bygge noen få skip i små prosjekt. Men et skip ble til en havn. En havn ble til et havnområde. Havnområdet ble til en slottsplass, og slottsplassen ble til et slott. Og så alt det andre i tillegg etterpå. Det er nå godt over 100 000 blokker involvert i det prosjektet her. Meg og en kamerat har nå brukt rundt 20 timer aktiv bygging. Å få på tak i prosjektet, og det er fortsatt uten det optimale detaljbygging. Så det er et stort prosjekt, og mer stort enn jaktig, kan man vel si. Her inne er da tronerommet, med lysekroner og åpne bannere. Her er et lite biblioteksområde. Rundt her er da trappa opp igjen til bak på slottet, så da kan man ut her igjen. Inngangspartiet, luftballong piratskipet, med kapteinens lugar her inne. De fremre tårnene, piratskip 1 og 2. Overblikk over hele området sett ovenifra, og litt bakenifra. Og med det har jeg egentlig ikke mer å vise fra området. Håper dere liker bidraget mitt. Og ja, det tok veldig lang tid å bygge. Endelig ferdig, nå skal jeg gå og legge meg for første gang på lang stund.